Vi i Worktube har utviklet en selvbetjent rekrutterings- og bemanningsløsning og søker en selger som skal være med oss og ta dette ut i verden. Du må ha salgserfaring, et usedvanlig godt kundetekke og glimt i øyet. Vi i teamet skal støtte deg tykt og tynt, og vi skal ha det supergøy på reisen. Håper å finne deg blant søkerne, og at kanskje akkurat du er den rette.